Dag 4 er vel overstått her på NHF, og det har vært mye bra på agendaen i dag. I dag har det vært veldig mye bra. Generelt mye på agendaen. Så hva skal vi trekke frem som høydepunktene? Altså uten tvil klinikken med Kyra Kirklund. Ja, det var helt fantastisk. Ja, fy søren for en kunnskapsrik og engasjert og inspirerende dame. Og praten etterpå med Kyra synes jo jeg spesielt å liksom komme så nærme henne. Og høre litt om hennes betraktninger om hvordan dressursporten har utviklet seg. Og så videre synes jeg var veldig interessant å se henne liksom up close da. And personal. Nu till exempel jag var 2 dagar hemma och åker hem ikväll och sen är jag 2 dagar hemma och sen åker jag till Portugal tror jag. Eller Sverige och sen Portugal. Ja. Jag tycker om att se att människor lyckas. Och kan du hjälpa dem att lyckas så ger det tillfredsställelse till dig själv också. Och sen naturligtvis det att ju bättre ryttarna rider, desto bättre går hästarna. Må du vill träcka ut som höjdepunktet så långt i karriären? Så det är naturligtvis, jag skulle säga hela historien med Matador. Det är därför jag fortfarande liksom tror på den här sporten, att det är okej. Okay. Det är mycket pengar som rör sig, mycket mer pengar än när jag började. Jag började inte med väldigt mycket pengar, men om du tittar vem som är framgångsrik idag, så är det inte de som har fått allt serverat. Oj, där är det ditt huvud. Och har det varit en challenge mellan Geir och Marta? Idag så var det sprang som stod på agendan. Vi följde dem i förra episode genom dressurtestene deres, och vi så alla hurdan det gick. Og Märta sitt team, team 360, var i en ganske drøy ledelse før dagen i dag begynte. Og jeg vet ikke om jeg skal avsløre resultatet, dere kan kanskje få se det selv. Nei, Johanna, prinsesse Märta Lovis, Åge. Du er alene, Åge. Jeg tror jeg er blitt litt nervøs, jeg. Du tror det? Ja. Ja. Jeg har ikke sittet her på en stol. Ja, dette lover enda mer enn du. Det er gøy. Ja. Men selv om du har en bra hest, så mangler du jo lagkameraten din. Ja, hvor han er, det er noe helt annet. Egentlig så kan jeg ringe og spørre hvor han er. Manageren deres er heller ikke her. Nei, vi mangler alle. Ja. Johan Sebastian Gullisen. Og han spør om han har kontroll. Han, ja. Dette er manageren. Altså, det er manageren som skal ha kontroll. Det er bare litt sånn der utsykingen, det vi holdt med nå, skjønner du. Det er 14 hester med da, på stevne, og vi har tatt ut den beste til matchen nå. Fordi at vi skal slå Marta. Ja. Ja. Hvilken er den beste? Den der. Firefly. To seire fra helgen. To seire fra helgen allerede. Okay. I amatør og gultur. Så ja da. Du var virkelig bra. Jeg sa han kunne ta den med deg, men han var tydeligvis ikke rask nok, og det ser du, jeg ble nummer 6 i dag. Så. Hva heter den som står her? Valenteskin Watch This, men han blir kalt William fra Skam. Hallo! Hei! Nei.
bare å takke for oss. Og så gleder vi oss til en ny dag i morgen. Det gjør vi. Så snakkes vi da. Festivalens siste dag i morgen. Ha det bra. Ha det.